Advarsel. Denne videoen inneholder tre idioter som brekker seg og spyr, bilder av ekkel mat og oppkast. Har du svak mage eller er sensitiv til oppkast? Ikke se denne videoen. Vi er profesjonelle idioter og gjør dette av ren dumhet. Vi anbefaler ingen å prøve denne challengen. Og husk, du er advart. Yes. Får jeg bøtte med en gang, ja. Bøtte her. Der var det. Hei YouTube, Kim Strandvik her. I dag så skal vi ha en liten challenge. Jeg ble utfordret av han der, Stian Løsnes. Jeg har med meg Philip Thoresen, han har også vært i en video tidligere. I dag så skal vi spise surstrømning. Fy faen. The hype is real though. Jeg gruer meg. Shit i helvete. Er dere klar for første brekning? Vi tar plastikk litt over. Fy faen. Det lukter helt insane da. Og dette skal vi ete. Er dette her mat? Hvordan lar du å stå der, Kim? For the views, bro. Fy faen. Da er den offisielt åpnet. Og jeg har dritt over hele meg. Skal vi ha litt vann over byen, eller? Fy faen, det er død og fordervelse, jo. Dette her skulle... Dette er ikke lov. Du har ikke brekket da, det. Fy faen. Fy faen, du. Det der. Hva skal jeg ete, ass? Ja, skal vi sette oss ned igjen? Kanskje ikke den her som... Ligger bare sånn. Er det surstrømning, eller er det vann? Hei, det er bare vann. Ja, slapp på litt da, Stian. Det der her er faen ikke mat, ass. Nei, du må åpne mer, Kim. Du gjør det. Vi får dele bøtte, Kim. Jeg må gå og skrive noen par minutter etterpå. Hva skal vi gjøre da, Bøtte? Jeg kan jo skjønne noe perlmer der. Vi må gå et stykke innom, da. Det er helt jævlig. Det gidder å være med bortover skjønne ut på. Ja. Fy faen. Og gravene. Nei, seriøst ikke mat, ass. Ja, den er ødelagt. Skal vi se. Der! Jeg har ikke smakket den, altså, er det helt... Jesus Christ, bro. Det lukter en blanding av kloakk og urin. Det der er ikke... Hvordan skal du... Har du gaffel, da? Hvorfor er det så jævlig bein i, da? Fordi det er små fisk, så... Flytt ned litt, takk. Er du klar, Stian? Telle litt. Stian, du er meg, Korn. Det
nå? Nei, ikke på kamera nå. Jo. Ah. Ikke ta så mye, ta den sånn som... Ah, nei. Så mye tør jeg å spise, det er det eneste jeg skal ette her, ass. Jeg skal holde bort med det jeg har der. Så mye skal jeg begynne. Du må holde deg i bilen, da. Per, vi skal over. Å, fy faen. Da er jeg på svel! 1, 2, 3. Sitter smaken fast på leppet du har, eller? Ja. Fy faen, det der er ikke godt, ass. Jeg skal du smake på dette, ja. Vi har smakt på det alle sammen, da, liksom. Prøv å vise den til kamera først. Jeg tillegg så brenner den chilien ifra tacoen da. Jeg håper leppet er fengt ikke i kjeften, jeg. Nei, faen! Se, det bobler på siden der. Se, det bobler. Nei, så. Noe som er mer? Ja, kjøpa så mer. Jeg klarer ikke å stå sånn. Jeg klarer ikke å spise mer, jeg. Ikke heller. Det bobler liksom, se her. Se her, det er bein. Det skal være noe sånt. Nei. Legg den ned, Philip. La meg... Nei, fuck it. Nei. La meg bare prøve å sleike på den. Ikke dytt den inn i munnen, liksom. Nei, jeg får den til det. Nei, takk. Det var... Fy faen. Så her orker jeg ikke mer, ass. Kim var den tøffeste her i dag. Ja. Jeg orker ikke å kjenne meg, nei. Takk for i dag, YouTube. Da gidder ikke jeg å spise mer, og ingen av de gidder å spise mer, det skjønner jeg veldig godt. Det der skulle faen ikke vært en lov. Hvorfor i helvete finnes det der dritgreiene der? Jeg har en smakende bunn enda, jeg. Ja, jeg har den lukta i nesa på fingret over hele meg, føler jeg. Så bare gå og tømme innholdet her borte. Åh, oh. Oh, shit. Det er surstrømming over hele. Ja, jeg får bruke dyr for dette. Fy faen, ass. Det sitter der på faen. Jeg klarer ikke å tenke klart med denne lukten her, ass. Jeg vet ikke om du ser det, men det er ljus over alt her. Og den lukten! Det lukter en blanding av kattepiss og... Rotten et eller annet fuck. Ja. Og det smaker salt et eller annet fuck. Det smaker skikkelig salt og rottent et eller annet her, fisk. Da. Den dritten her kjøpte vi en ny i dag. Den tørte én surstrømningboks før den bare regnet. Jeg har ikke stå over bøtta. Åh. Hva faen det der lukter? Du står i spyet mitt. Åh. God damn it. Vi må lage en warning til denne videoen her, altså.
Som dere så på førsten av videoen, så ble det gjort. Så dere er advart. Stakkars. Da har jeg prøvd det i hvert fall. Det er fint. Her graver vi. Tror du holder? Shit, ass. Kom hit da, Philip! Kom hit! Vi må dra outro. Da blir bakken dede. Da avslutter jeg den videoen her. En liten anbefaling. Ikke gjør den challengen her. Eller? Nei. Fuck off! Satt seg nesa med oss. Uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen av denne merkelig mind-twisting måte, så trykk tommel opp. Hvis dere vil se flere challenges, eller andre vlogger, eller videoer, eller faktavideoer, så trykk abonner. Skriv gjerne en kommentar hva dere syns i kommentarfeltet der nede. Og da ses vi i neste video. Ha det!